Med frihetens forpost så har da Otta Musikkforening blåst i gang markeringa til at støtta etter Ola Kringen nå er på plass på Otta. Det er da fagbevegelsen selv, selv kommune, selv Arbeiderparti og selv historielag som står bak arrangementet. Hjertelig velkommen skal dere være. Dette har gledet oss lenge. Vi sier allerede nå at arrangementet er todelt. Vi har markeringen her i parken. Og så klokka ett så er det kallet hjertelig velkommen til Otta Hotel. Der får oss kaffe og litt å bite til. Og så får oss et kosseri om Ola Kringen ved Kjell Arne Bakke. Og den Truls Jefsen som skjønte å lede den delen på arrangementet. Ola Kringen har hatt en lang reise fra han ble født på andre siden av dalen her, Larstugu, i 1867, og til at han nå er tilbake i Sel og på Otta. Et svært spennende liv, og vi får høre mer som sagt om det på hotellet, og vi får også høre om Ola Kringen gjennom at vi har LO Innlandet sin leder, Iver Erling Støen, på plass. Minnestøtta som vi har nå i Gjønmanneparken på Otta, den ble avduket 1. mai 1953 på Vestre Gravlund i Oslo. Da hadde en Olav gått bort 2 år før, høsten 1951. Gikk altså snart 2 år da, før støtta kom på plass. Året etter så dør da kona hans Olav, og som dere ser, så er også hennes navn da på minnestøtta. Det var i sin tid LO og Arbeiderpartiet, i samarbeid med Arbeiderbladet, tidligere arbeidsgiveren av Olav, som bekostet støtta, og den ble da utført på Åre Oru, som var en anerkjent billedhogger på 50-tallet, og kanskje mest kjent for rallarmonumentet på Rjukan. Kort år, hver 1. mai i mange år, så var det en fast markering ved støtta i forbindelse med 1. mai-arrangementet i Oslo. Den tradisjonen døde etter kort ut, og kan man også si at kunnskapen om Ola Kringen og etter kort har vært svakere og svakere. Det gjelder også her i Selheim-kommunen. Ingjerd Kringen Tullut har hytte på Kringsetre. Hun er ikke til sted i dag. Men familien er representert, kommer tilbake til det. Hun kommer i prat med en hyttenabo, Anne Britt Bismo, og hun kommer inn på at Ola Kringen fortjente å komme mer fram i lyset. Så det var Anne Britt, sammen med Kjell Madsen, som da koblet familien opp mot Sel kommune i 2016. Da fikk vi ta et møte på biblioteket, der jeg sammen med biblioteksjefen vår, May-Britt Jussen, møtte familien representert av Sigurd Lie. I det møtet så kom da Sigurd Lie på ideen om at kanskje støtta kunne flyttes til Otta. Det var etter kommunens mening en god idé. Og vi setter da i gang et arbeid forholdsvis umiddelbart for å se om det Lose gjør. Det tok lang tid. Vi møtte en del hindringer på veien. En del blindspor var det vel om. Så det var først i 2019 da, at støtta ble demontert i Oslo og frakta hit til Otta. Det var inngått avtale mellom Sel kommune og Sel historielag, og at det er da Sel historielag som er eier i dag til å støtte. Men kommunen har jo da stilt plassen til disposisjon her i Gjønmanneparken.
Støtta lå lagra over vinteren fram til 2020 og ble da sett opp her I parken av Sett kommune. Og det var da planlagt en markering den gangen. Men så kom da pandemien. Den hadde allerede gjort at vi hadde lukket ned samfunnet, og hverken I 2020 eller I 2021 så passet det da å ha en slik markering. Så endelig vi der at vi nå, snart to år etter at støtta kom opp, har mulighet til å markere. At nå Olav kommet hjemme åt selv. Det gjenstår noe arbeid. I går så han Odd Arne Høglien vært her med bengalakk og pensel og fått målet på skriften på støtta. Slik at nå skal det være lett å lese hva som faktisk står her på støtta. Vi har også planer da om å legge skifferfliser på plattingen rundt støtta. Gjør oss forhåpentligvis senere I sommer. Det mange som har bidratt til at vi har fått realisert ideen fra familien, fra Sigurd Li. Så vi vil benytte anledningen nå til å takke ved å overrekke blomster til ganske mange faktisk. Starte med familien. Jeg har nevnt å ta imot en blomster fra Sel historielag. Hallo alle sammen. Dette en gledens dag. Og I den forbindelse har jeg også med meg min sønn Øyvind, som står der borte. Jeg må ta disse her ordene på sparken, men jeg veldig takknemlig og glad for at dette her nå gått I havn. Og et stort takk til alle dere som har stått I bresjen for denne saken her. Og jeg husker at teksten eller skriften var litt utydelig. Og bare det jo veldig fint at det nå så tydelig man kan lese. Som kanskje jeg ikke alle vet, så jeg barnebarnet til Olav Kvingen. Og det har jeg jo all grunn til å være veldig stolt av. Han hadde jo et sånt sommersted like ved Sinkerstøtta. Og jeg var der som guttunge. Hadde en veldig fin opplevelse der. Det var som å komme til et eventyrland. Jeg kunne kanskje være 5-6 år gammel. Ja. Så det overveldende å se. Ja, Kringen var jo en svært pennefør og produktiv skribent. Som journalist og fagforeningsmann. Det kanskje ikke like godt kjent at han skrev dikt. Men det jorden. Og derfor så synes jeg det passet godt I dag når støtta har seg kommet på plass og skal markeres og framføre et av dem. For oss som født I mektig natur, tett under fjellet, så det slik at den preger oss gjennom kropp og sjel, alltid. Slik var det nok også med Olav Kringen. Han har skrivet et dikt på dialekt som heter Syng åt meg. Syng åt meg, ei gammel vise som har jorden fra høge fjell. Kanskje det kan gi meg lise når det lakka seg mot kveld. Vitt omkring for og farta ut på viddom vie. Ut veigen ofte gikk mot bakka. Bekkinau var strie. Obrøyt var det lange leite. Ingen kjenning fikk jeg sjå. Inkje fannlig kjende reite. Alt for langt til heimat nå.
Inkje under at det stunda hit åt gamle stellom. Kår en kveld jeg låg og blunda, hørte jon fra fjellom. Syng en sang jeg elder gløyme, syng om berg og setter vøll. Syng om alt som jentun drøyme, syng om hurder og om trøll. Syng med heimsens kjende sange, bringa brenn og logå. Syng dem ut fra mork og vange, elle ned og doggå. Da Olav kom hjem fra 10 år i Amerika, så gjorde han vel det som i moderne tid kan kalles lynkarriere, både som journalist, men også som pioner i norsk arbeiderbevegelse. Det er derfor naturlig at det er LO og Iver Erling Støen som vi har bedt om å for så vidt foreta den offisielle markeringen til at støtta nå er kommet på plass i Gjønneparken på Otta. Vær så god, Iver Erling, fylkesleder i LO Innlandet. Kjære alle sammen, gjennom sitt liv og virke har Olav Klingen hatt stor betydning for norsk arbeiderbevegelse og regnet som en pioner på området. Han var husmannsgutten som ble en språkmektig internasjonalist med stort nettverk av kjente sosialister i en rekke land fra Tyskland, Italia, Storbritannia og Russland. Og han regnes som den norske arbeiderbevegelsen sin fremste stemme i internasjonal sammenheng rundt det forrige århundreskiftet. Hjem for Olav var her i Sel. Han ble født, vokst opp på husmannsplassen Larskugge under Nordkrigen. Og det var også her han startet sin arbeidsliv som landarbeider, tømmerhugger og fløter, før han utvandret til det store Amerika, 20 år gammel. Det er ikke kjent at Olav fikk noen særlig skolegang i Norge utover folkeskolen, men at han var glad å lese er godt kjent. Så et par lærere på folkeskolen lot ham låne bøker fra sine egne boksamlinger. Men i Amerika tok Olav lærereksamen og underviste både i Minnesota og Dakota, før han begynte som journalist i amerikanske aviser og også norsk-amerikanske aviser. Etter 10 år ventet Olav hjem til fødelandet. Meningen var at han skulle reise tilbake til Amerika, men partivenner fikk han overtalt til å begynne i Dagsavisen Sosialdemokraten, det som i dag er Dagsavisen, som den gang var en fattig avis. Han ble værende i Norge og jobbet som journalist og redaktør i flere andre aviser. Men også utover sitt arbeid ble Olav også aktiv i politikken, og satt i bystyret i Kristiania, som det var het, i 4 år. Og som den dyktige organisasjonsmann han var, var han også sterkt medvirkende til opprettelsen av en rekke partilag og foreninger, og var blant annet en av initiativtakerne til Ungdomspartiet, som vi i dag kjenner som AUF. I 1900 var Olav utsending til den internasjonale sosialistkongressen i Paris. Der var han blant forfattstillerne til den andre internasjonale som ble stiftet det året. Og han var norsk representant til Internasjonalens byrå fram til 1906. Olav var også svært produktiv skribent, som det er nevnt her, også utenom journalistvirke. Han skrev en rekke pamfletter, ga ut romaner og diktsamlinger. Men ikke minst av alt, han oversatte fagbevegelsens kampsang nummer 1, Internasjonalen, til norsk. I tillegg til utstrakt opplysningsvirksomhet oversatte han en rekke publikasjoner, orientert om arbeiderbevegelsen i andre land, og han skrev kampsanger og bøker om sosialdemokratiet. Han var også aktiv med å holde foredrag, og var lærer ved den sosialistiske aftenskolen fra oppstarten. Men kjærligheten til Gudbrandsdalen beholdt Olav hele livet.
Så ofte han hadde anledning besøkte han hjemmeplassen sin. Han fikk bygget villa Kringen I 1910, som lå på den tidligere boplassen Flekken. Under de lange okkupasjonsårene, så tilbrakte han også tid her, sammen med sin kone, Christiane. Huset ble revet I 1950, men historielaget har overtatt og flyttet og restaurert hans skrivestue, som han kalte Trianon, etter et lystslott I Versailles I Frankrike. Olav var også en fiskemann, og han likte å fiske, så han tok og tilbrakte mye av tida si også på hytta si. Det I år, 71 år siden Olav Kringen gikk bort, 84 år gammel. Når vi I dag skal avduke minnestein for Olav, det på sin plass, og så takke SEL historielag, Arbeiderbevegelsen SEL og SEL bibliotek for det store arbeidet som lagt ned for å få til dette. Stenen ble første gang, som nevnt, avduket på Arbeidernes internasjonale demonstrasjonsdag 1. mai 1953, to år etter hans død, og det var Arbeidernes faglige landsorganisasjon, det Norske Arbeiderpartiet, I samarbeid med Arbeiderbladet, som reiste ham dette minnet. Årets hovedparole for 1. mai frihet, demokrati, solidaritet. Et arbeid Olav Kringen gikk I bresjen for og kjempet for, at alle skal ha like rettigheter, alle skal ha like muligheter. Han elsket Gudbrandsdalen like høyt som han elsket sine bøker, kan vi lese I minneordene etter Olav Kringen. Og med denne minnesteinen på plass her på Otta, kan vi si at åndshøvdingen fra oppe I Dalom har kommet hjem. Så skal jeg legge på blomster. Da det en hilsen fra Elo Innlandet. Kjære alle sammen. Også nå hørt om Olav Kringen sitt liv og virke. Som det har vært sagt her, så var Kringen født og oppvokset på en stad som heter Larstugu her ved Otta. I ungdomsårene drev han med forskjellig arbeid, som timberfløyking, skogs- og gardsarbeid. Eller jo som 20-åring reiste han over til USA. Der studerte han, og han utdannet seg som lærer. Efter 3-4 år I læreryrket gikk han over opp journalistikken og arbeidet for flere aviser. Kringen var 10 år I USA før han kom tilbake til Norge, der han bosatte seg I Oslo. Men slik jeg forstår, at han fortsatt sterk tilknytning til Gudbrandsdalen og med hus og skrivarstugu rett synafor Otta. Når vi leser om hva Olav Kringen har utrettet, så det klart at det var en person med store evner og ambisjoner. Han var forfatter, journalist, redaktør og politiker. Kringen var språkaktig, og med sitt engasjement og arbeid har han betydd mye for arbeiderbevegelsen. I og med at Olav Kringen var født I selv, er det bra at minnestøtta, som opphavlig var oppsatt på Vestre Gravlund I Oslo, nå satt opp her på Otta. Olav Kringen en del av selv sin historie. Å få satt opp støtta her, kan være med å bidra til å bevare historien om Olav Kringen, og hva han har gjort og betydd, både nasjonalt og internasjonalt. Det bra at selv historien har overtid I minnestøtta, og at det ble funnet plass på støtta her I Jernbaneparken. Jeg vil nytte denne anledningen til å takke. Takke Kringen sin familie for at minnestøtta kunne flyttes fra Oslo og settes ut på Oppåkgrunn. Takke alle som på ulike måter har deltid I arbeidet med planlegging, transport og oppsetting til støtten her I parken.
Som en helsing fra Sel kommune vil jeg legge ned blommer på Olav Kringen sin minnestøtte. Slutten på arrangementet, eller markeringen her i parken, arrangementet ikke slutt. Vi skal altså få et spennende kosseri med Kjell Arne Bakke på Otta Hotel klokka 1. Jeg håper at dere blir med videre der. Der serverer oss på en kaffekopp, som sagt, litt å bite til, med tidsrammen på cirka en times tid. Sang og musikk har vært og er sentralt for arbeiderbevegelsen. Helt fra starten på 1800-tallet framover så har taktfast musikk og sang vært samlende og motiverende faktorer i arbeiderbevegelsen. Og som det har vært nevnt fra Iver Erling, slik var det også for Olav Kringen. Han skrev tekster til flere arbeidersanger. Og som en finne at da i gamle sangbøk fra arbeiderbevegelsens pionertid i Norge. Og som det også allerede vært nevnt, det var altså han, Nolan, som oversette internasjonalt fra fransk til norsk. Apropos at nå var en språkmektig kar. Det skjedde i 1904. Så da avslutter oss med internasjonal. Og så håper jeg, som sagt, vi ser dere på Otta Hotel om ikke lenge. Vær så god, Otta Musikkforening, og tusen takk for fremmøtet her.